God morgen, kjære våre hjert på nesa. Vi glemte helt å smøre oss inn i går. Vi bestod hjemme her og snakket om at Gud, hun trenger ikke å ha med seg jakke fordi at det skal bli 20 grader. Men ingen av oss tenkte på å smøre oss inn i det hele tatt. Så jeg fikk smørt meg inn litt grann fordi Maria hadde tilfeldigvis med seg solkrem når vi var i byen. Men det var tydeligvis litt sent, for jeg er skikkelig rød på nesa. I dag, 18. mai, Grand Prix i kveld. I dag så skal vi ha en liten Grand Prix-fest her. Jeg vet ikke om jeg skal kalle det fest, men Pia, Maria, Erlend, Robin og så to av vennene til Petter kommer, og vi skal se på Grand Prix, og vi skal spise taco. Så nå må jeg og Petter ut og finne ut hva vi har og hva vi ikke har til taco. Tjoho! Men det blir en veldig bra dag i dag også. Det kjennes ut som det er varmt, for det er veldig varmt inne her i hvert fall. Jeg har et planlagt alttrekk til i dag, som jeg har i hodet, så jeg håper det blir varmt, for det har jeg lyst til å ha på meg. Og i morgen så skal vi så ta ned sommerklærne, for nå trenger vi ikke svære genser og tjukke bukser lenger. God morgen! Jeg har sovet så sykt godt i natt, at det var så deilig. Unnskyld, jeg mistet stemmen. Akkurat nå så har jeg tatt på meg en øyemaske fra Soap & Glory. Puffy Eye Attack Under Eye Brightening Hydro Gel Patches, som jeg har fått av Guro. Og den var faktisk utrolig deilig. Jeg har ikke prøvd akkurat de her før, men de var veldig, veldig fine. Men jeg, som dere vet, jeg digger jo de vi kjøper på Loco. Og jeg har fått helt dilla på å bruke sånne øyemasker som det her i det siste. Pluss at det hjelper. Soap & Glory sine er nok litt dyrere enn de fra Loco. Og der får du også en pakke med fire. I den her så er det bare én. En, eller to masker da, men ett bruk. Og jeg vet ikke hvor mye den her kostet, for som sagt, den fikk jeg av Guro. Det som er annerledes med denne masken her, er at han skal sitte på faktisk i 30 minutter. Så mens jeg har på meg den, så skal jeg lage meg frokost. Og jeg skal begynne å høre gjennom podcasten som skal ut på, altså i morgen. For det fikk jeg aldri rota meg til å gjøre tidligere uka. Jeg har nettopp vært oppe på Hemsen og hentet ned det vi hadde av taco-stash. Så nå er det tomt for taco-stasjer oppe, men fullt her nede, så det er bra. Jeg hadde også fire avokado i kjøleskapet, men jeg tror vi må ha et par til. Bare for å ha nok. Dagens, vi skal ut og handle til i kveld antrekk. Solbriller fra Kapal, genseren fra Sissi, skjørt fra Bon Prix. Og vanlig joggesko, fordi Guro fikk veldig gnagsår i går på begge beina. Så i dag er det joggesko som gjelder. Jeg husker ikke hvor jeg kjøpte dem. Og så veska er fra AliExpress. 17. mai er ikke snill mot herlene mine. Jeg fikk satt på en vask i går. Jeg har vært så heldig og fått to svarte søppelsekker med klær av en venninne som jeg har arvet fra en som hun kjenner, som jeg skulle prøve og sånne ting. Så det er ikke alt jeg får brukt, for det er noe av det som faktisk er for stort. Jeg har beholdt alt det som henger her, som dere ser, er ting jeg vasket i går, som jeg har prøvd og som jeg har bestemt meg for å beholde. Så jeg har fått gått gjennom den ene søppelsekken, men jeg må gå gjennom en søppelsekk til. Noe av det her også er egentlig litt for stort, men jeg har beholdt noe som jeg kan bruke som litt sånn koseklær og gå rundt i her hjemme, eller hvis jeg bare skal til mamma og spise middag for eksempel, og ikke er så veldig nøye med å pynte seg så mye. Så har jeg beholdt det, men jeg likte veldig godt den genseren her. Det er kanskje ikke helt årstiden for sånn type genser nå, men jeg synes den var veldig, veldig fin. Har vært en tur hos Pia. Måtte ordne et par ting, pluss voksebarten. Nå er jeg litt øm her, kan man si. Litt sånn overskyet være masse dag, men det gjør ikke noe. Vi skal ha taco-party og skal se på Grand Prix, så trenger det ikke være sol og pent vær for min skyld. Når jeg skulle dra fra piano, så har du med sånne port. Som du må ha sånn brikke for å komme gjennom, og jeg har jo en sånn brikke fra jeg bodde her. Det er bare lettere for meg å ha en sånn fortsatt, fordi at jeg er jo ganske mye hos Pia likevel. Så var det noen gutter da som var ute og lekte og sånn, så løp de gjennom og lokket opp den porten, og så skulle de gå og så de at jeg kom mot den, og da sto de og ventet og holdt den oppe for meg, og det synes jeg var veldig, veldig hyggelig. Og det var veldig snilt og høflig gjort av dem, og så takket jeg da, og da var det sånn, vær så god, sa dem, og så gjorde de sånn, bukka dem med hodet. Det synes jeg var litt morsomt. Så det synes jeg var utrolig koselig. Nå skal jeg hjem og få begynt å ordne litt til maten og sånn. Jeg skal lage refried beans igjen, for det synes jeg faktisk var ganske godt. Pluss at jeg hadde lyst til å lage det til alle andre også. Skal få dusje og gjort meg i stand. Jeg har planlagt et antrekk til i kveld,
som jeg tror jeg skal gå for. Jeg må ta det på meg og se om jeg vil ha det på meg. I hodet mitt så ser det fint ut, men vi får se om øynene mine er enige når jeg får det på meg. Det er over 3 timer til de kommer, så vi trenger ikke å begynne å forberede kanskje en gang, men etter hvert. Jeg er tilbake i pysjen fordi at jeg har drivet og ordnet og styret og sånn her. Nå skal jeg ta meg en dusj, og så skal jeg se om jeg rekker å krølle håret. Jeg har egentlig litt lyst til å krølle håret i dag også, men jeg får se hva jeg rekker. Kanskje jeg sletter det? Vi får se. Jeg har funnet frem antrekket jeg skal ha på. Og så fikk vi en bursdag. Vi fikk en vi fikk en kommentar om en som hadde hatt bursdag forrige måned, men som lurte på om kunne få en gratulasjon allikevel, og det skal vi selvfølgelig ordne. Så Sander, gratulerer med dagen som var. Woop woop! Jeg var oppe på hemsen i sted, og så tok ned det vi hadde av tacostasj og sånn. Jeg tror jeg snart viste det i sted. Men da tok jeg også ned et par produkter som jeg skal nå begynne å bruke. For jeg har nettopp tømt en av sjampoene mine i dusjen, så jeg trengte ny. Så jeg tok ned en Naobay Protective Shampoo og Shower Gel. Den har vi fått i en glosseboks. Eller vet du hva, den her har vi faktisk kjøpt. Fordi at vi fikk en sånn i en glosseboks, som jeg bare brukte som Shower Gel. Så jeg kjøpte meg en, for jeg hadde lyst til å teste den ut som shampoo også. Så måtte jeg ha mer munnskyld snart, så da tok jeg med det siden jeg var der oppe allerede. Colgate er favoritten. Så tømte jeg tørrshampooen min her om dagen. Så måtte jeg ha ny, så jeg har tatt ned en av favorittene mine. Schwarzkopf Got To Be Fresh It Up Dry Shampoo. Jeg klarer aldri å si det ordet. Dette er den Pia er så glad i også. Og så fant jeg også en annen shampoo jeg hadde lyst til å prøve der oppe. Fordi at det her er fra Maria Nila. Og jeg er jo så glad i Maria Nila tørrshampooene. Så det her er Repair Shampoo. Color Protect for All Hair Types, og jeg farger håret, så passet det fint. Så det er de produktene jeg skal bruke nå den neste tida. Jeg og Pia skal filme en produkt vi har brukt opp på mandag, for nå har vi nesten fylt opp den baggen som vi har hjemme hos henne. Så det passer jo fint at jeg nå kan begynne å bruke nye ting. Da er jeg klar til å dra til Guro og Petter. Jeg har på meg en av genserne som jeg vasket i går, som jeg har fått fra Stine. Som dere ser, så er den ganske mye for stor, men jeg synes ikke det gjør noe akkurat på sånn casual gensere som det her. Og i dag så er det mye mer casual enn det var i går, for i går så var det 17. mai. I dag er det mer avslappet. Jeg kunne hatt på meg joggebukser hvis jeg ville det, men jeg ville ha på meg den genseren her, så derfor så har jeg tatt på meg tights. Det er posen med klær som jeg ikke skal ha fra de to posene jeg fikk. Jeg har fortsatt noen plagg igjen som jeg har lagt av, som jeg har lyst til å prøve før jeg bestemmer meg for om jeg skal ha dem eller ikke. Men herregud, jeg skjelver på henne. Men det er hvertfall det jeg vet at jeg ikke skal ha. Og så ble jeg sånn skikkelig fornøyd, fordi at den genseren jeg har på meg her, den fikk jeg en til av bare i en lilla farge. Så da har jeg faktisk 2 like gensere, men i 2 forskjellige farger. Sander hadde bursdag i april. Gratulerer så mye med dagen som var. Woop woop! Klokka er faktisk bare 11:30, men Maria og Erlend skulle hjem, så da tenkte jeg at nei, vet du hva, da sitter jeg på med dem. Jeg var egentlig ganske klar for å dra hjem selv, og så stoppet vi på bensinstasjonen, og da fikk jeg gave av Erlend, så jeg fikk trojka, som jeg kan kose meg med mens jeg sitter og redigerer vloggen, for det er det jeg skal gjøre nå. Hvis dere har sett på Grand Prix, er dere fornøyd med vinneren? Nå vet vi jo ikke hvem som har vunnet den da, men innen dere ser det her, så vet vi hvem som har vunnet. Så er dere fornøyd? Hvem heia dere på? Tusen takk for i dag. Ha en fortsatt fin dag, og så snakkes vi.